normalfordelingseksempel, så det er ganske viktig som dere skjønner, og dette er i forbindelse med økonomi. Vi nevnte også i forrige time at økonomi og logistikk er jo veldig blandet i den sammenhengen her, i den forstand at det henger sammen. Og vi skal her se et eksempel på det, og da enda mer i økonomiretning enn logistikkretning. Anta at du er økonomisjef i et selskap som produserer kjøleskapmotorer. For å ha kontroll på økonomien til selskapet, må selskapet vite litt mer om levetiden til disse motorene. Det viser seg at levetiden er normalfordelt, og forventer levetid på 19,4 år og et standardavvik på 4,3. Og utenfor det så skal vi spare på en del spørsmål om sannsynligheten fungerer etter så og så lang tid. Så da vil jeg starte med å skrive opp det aller viktigste. Det er det at levetiden er normalfordelt. Det betyr at jeg har ville starte med og definert med en stokastisk variabel. Og hva foreslår dere? X da er jo favorittnotasjonen vår. Det kunne vært D for demand på den forrige oppgaven. Og det bruker dere kanskje i SEM-sammenheng, men her bruker vi ofte X da. Hva vil dere si X er her? Nei, det er ikke antall kjøleskap. Da har ikke jeg vel brukt antall kjøleskap. Hvis jeg ser hva som var oppgitt i oppgaven her. Hva har dere ville ha foreslått? Her står det. Det viser seg at levetiden er normalfordelt til motorene. Ja, eller for, en stokastisk variabel, det er jo bare forventet levetid, ikke forventet. For forventning er jo E av X da, eventuelt. Men dette er bare levetid. Så levetid for en tilfeldig valgt motor. Tilfeldig valgt motor. Så X'en er bare levetid. I av X er forventet levetid. Men X selv er bare faktiske levetiden for en tilfeldig valgt kjøleskapmotor. Og da kan vi bruke det vi har fått oppgitt her, nemlig at levetiden, altså X da, som vi bestemte oss for å kalle det, levetiden er normalfordelt. Og den har et tyngdepunkt og forventning på my lik 19,4 år og et standardavvik på 4,3. Nå har vi kommet veldig langt, synes jeg. Nå har vi kommet veldig langt. For det vi har gjort, vi har oversatt fra norsk til matematikk her, og vi har definert oss den stokastiske variabelen, for det var ikke oppgitt i oppgaven. Men det som står i oppgaven er det at levetiden er normalfordelt. Jo, og da ligger det litt i kortet at da er en stokastisk variabel, da definerer vi oss en X som er levetiden. Ja, det er et godt spørsmål. Hva skjer hvis vi definerer feil stokastisk variabel? Det er et veldig godt spørsmål, for hvis vi da kommer på neste oppgave og skal finne ut hvordan vi skal angripe denne her, så står det, hva er sannsynligheten for at motoren fungerer 12 år eller mindre? Altså, hvis du, la oss skrive her da, hvis vi har gjort da, for eksempel at X er lik antall kjøleskap, eller antall motorer, og antall motorer da, som produseres i løpet av år, skal jeg til å si. Det måtte vi også ha sagt. Slik at det her er, vet ikke helt hva skulle bety da i denne sammenheng. For hvis vi da skal spørre oppgave A, eller svare på oppgave A, så står det hva sannsynligheten for at en motor fungerer i 12 år eller mer. Nei, 12 år eller mindre. Og hvis vi da definerer oss X som antall kjøleskap,
antall kjøleskap som da, altså som produseres per uke, eller antall motorer som blir ødelagt i løpet av, altså vi måtte ha sagt mer, slik at det her vet ikke hva vil ha betydd i den sammenhengen her. Men vi har skjønt det, at når de spør etter tid, 12 år eller mindre, da kan vi ikke definere x-en som antall. Da må x-en være levetid i antall år da, her nå. Men det altså tid det snakker om. Og da kan vi svare på spørsmålet p av 12 år eller mindre, 12 år eller mindre, det jo lik p av, jo, men når vi har definert x som levetid, da det at x-en mindre enn 12. Og jeg har ikke tenkt å løse en oppgave der. Det vet vi i prinsipp hvordan vi gjør det. Det rett vei. Så har vi slapp billig. Vi er x-verden, vi går bare til z-verden og standardiserer. Og da får vi at x er mindre enn 12. Det er det samme som at z-en er mindre enn 1,72. Og så kan vi gå inn i Excel. Eller tabellen. Og vi finner at det her er... Det blir 1 minus, da får vi få et negativt svar. Får vi noe negativt argument, så det her blir 0,043. To strek bak og to strek foran. Og så skal vi spørre om her sannsynligheten for at det er 25 år eller større. Det blir helt likt i prinsipp, så jeg har ikke tenkt å gjøre noe mer nummer ut av det enn å si at det er 0,097. To strek foran og to strek bak. Så sannsynligheten for at en motor lever mer enn kjøleskapmotor lever mer enn 25 år er faktisk nesten 10%. Da har du levd ganske lenge, altså. Og så kan vi spørre oppgave C. Jo, da er sannsynligheten for at vi ligger mellom 10 og 25. 10 mindre enn lik x mindre enn lik 20, mener jeg. Skal det være? Mellom 10 og 20 år. Og da gjør vi på akkurat samme måte. Så jeg har ikke tenkt å gå gjennom detaljene på det her. Men da må vi tenke areal, tar vi 20 og mindre enn, og trekker fra 10 og mindre enn. Da får vi det mellomliggende arealet. Og så må vi gå fra x-verden til z-verden, og da får vi 0,5414. Altså 54% for at den lever mellom 10 og 20 år. Men så kommer et litt interessant spørsmål, og det skal vi se på i detalj. Og det er oppgave D. For å fremme salget av sine motorer, så har selskapet gått ut med en levetidsgarantid. Og denne garantien går ut på at kunden kostnadsfritt får ny motor, dersom den ryker innenfor garantitida. Og da er spørsmålet... Hvor mange års garanti kan selskapet gå ut med om de ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene? Og dette er en interessant oppgave som vi skal se litt nærmere på. La oss lese oppgaven en gang til. Hvor mange års garanti kan selskapet gå ut med dersom de ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene?
Det vi nå nødt til å gjøre, det å oversette spørsmålet som står på norsk, og oversette det til matematikk. Ok. Så det 2%, altså det betyr da 2% her, det betyr at det 2% sannsynlighet for at de skal ta for at de måtte skulle kunne gi en ny motor innenfor garantitiden. Så det betyr at hvis at levetiden da, la oss kalle levetiden til en tilfeldig valgt motor, den skal være mindre da enn en viss garantitid. Det skal være 2%. La oss se på den ligningen der og erkjenne at det som står her faktisk det samme som jeg har skrevet her. Det et godt spørsmål. Hvorfor sannsynlighet? La oss se på det først. For det at 2% av motorene skal være, altså la oss si at det her, det det antallet vi skal finne. Altså, det her det altså antall garantitida i antall år, slik at hvis hvis motoren ryker før, la oss si at det her, bare for å si det, la oss si at dette her blir 10 år da. La oss si at vi finner ut at det blir 10 år. Og det betyr at hvis en tilfeldig valgt motor blir ødelagt før 10 år, før garantitida, altså at det bare etter 2-3 år, at det skjer så fort, ja, da får du en ny motor gratis. Og de ønsker at ikke mer enn 2% skal komme i den situasjonen, for de taper penger på å gi dem en ny motor, selvfølgelig. Så det betyr at det at det 2% av motorene som skal være i den kategorien, det det samme som at sannsynligheten for at en tilfeldig valgt motor skal ryke før garantitida 2%. Slik at det en ting som ikke så enkelt å forstå kanskje, men at 2% av motorene, det det samme som man skal ryke før garantitida, det det samme som at sannsynligheten for at en tilfeldig valgt motor, at levetida der mindre enn 10 år. Mindre enn garantitida. Og spørsmålet jeg kan bruke forventning. Ja, men hvordan skulle vi ha formulert det da? Det ikke så dumt spørsmål om vi kunne brukt forventning. Men da måtte vi ha bestemt for at, ok, vi må regne ut da, jeg greier ikke helt å se hvordan vi skal formulere det, men det ikke så dumt spørsmål. Og jeg ser ikke helt hvordan vi skal formulere en forventning, og jeg vet nå at forventningsverdien jo faktisk 19 år, så den kjenner vi. Men gitt at vi da vet at det levetida som normalfordelt, jeg er ikke sikker på om vi har en til, men vi kanskje måtte definert en annen type stokastisk variabel. Men her det sånn at sannsynligheten for at en tilfeldig valgt motor, la oss si at vi har solgt kjøleskapsmotorer til 100 000 husstander i Norge. Og det her betyr da, det at 2% av dem er vi nødt til å gi en ny motor til gratis, fordi at de ryker før garantitida. 2% av dem. Det betyr at hvis dere er 100 000 som har kjøleskap da, så betyr det at om jeg trekker en tilfeldig person fra dere, eller tilfeldig kjøleskap, så 2% sannsynlighet for at det kjøleskapet har en motor som ryker før garantitida. Og vi må erstatte den. Slik at det å si at det 2% av motorene som ryker før garantitida, det det samme som å si at ok, dere er 100 000 husstander, hva det skulle være, så velger jeg en tilfeldig motor eller tilfeldig kjøleskap, så er sannsynligheten for at det et kjøleskap med en motor som ryker før 10 år, garantitida, det 2%.
Så det er samme situasjon. Så 2%. Men vi kan se på det her på følgende måte da. La oss se på det her. Hvis vi ser på det sånn som det her. Vi har her 2% her, og så har vi da selvfølgelig 98% her. Her er havet vårt av kunder. Og det her betyr at hvis jeg tar en tilfeldig valgt motor, så betyr jo det her at hvis jeg bare roter disse kulene her da, og tar det helt tilfeldig, om jeg da stikker handen min i og tar tilfeldig kule, så vil jeg at sannsynligheten for at den kula har en defekt motor før 10 år, garantitida, det skal bare være 2%. Så det betyr at sannsynligheten for at jeg trekker tilfeldig valgt kule, som har en defekt motor, er 2%. Slik at dette her, det er veldig bra å snakke om sannsynlighet da, når vi snakker om sånne ting. Så da ser vi at det er mer hensiktsmessig å snakke om sannsynlighet ved et trekk, enn å snakke om forventningsverdi. Det er denne vi nå skal finne i denne oppgaven. Som regel så spør folk sannsynligheten for at at den er mindre enn 12 år og så videre, og så skal vi finne sannsynligheten som var et eller annet tall. Men nå er det den omvendte oppgaven. Vi vet at sannsynligheten skal være 2%. Hva blir da denne? Ser dere at dette er bare en inverse oppgave? Og så her var det, hva var resultatet her? Var det slik at vi skriver det ned? Her er oppgave delt. Så husker jeg det her, mindre enn 12 år var 0,045 var det. 0,043, ja. Så det er 4,3% dette her. Altså de spør sannsynligheten for at x p av x er mindre enn lik 12, det er 4,3%. Så det betyr at vi visste 12, og vi skal finne sannsynligheten for det. Men her er det omvendt. La oss si at ja, vi vet 4,3. Vi vet 4,3. Hva er det som må stå der da? Ja, nå vet vi at det er 12 da. Men hvis vi vet det der, 4,3, hva må da stå der? Så det er bare en inverse oppgave, og spør bare omvendt. Og så vi skal finne tolleren, men nå vet vi ikke at tolleren er tolleren, så vi kaller det bare x-grense, nei, garantiverdi. Og det er altså den hvor lang eller kort garantitida må være, dersom vi ikke ønsker å erstatte mer enn 2% av motorene våre. La oss se da hva slags garantitid vi kan offisielt gå ut med og gi til kundene våre. Da gjør vi som før. Vi er nødt til å bare standardisere, for vi må gå fra x-verden til z-verden, og heldigvis så er denne rett vei, så det slipper vi å tenke på. Da blir det x minus my delt på sigma, for det er x-en her som skal standardiseres, og det er x-en vi kjenner. Husk nå, x-tot da, med denne rørledningen. Vi kan ikke ta hvilket som helst sigma og hvilket som helst my. Jo, det er myen tilhørende den stokastiske variabelen vi skal standardisere. Og det er x-en her. Mindre enn xg minus my delt på sigma. Og det skal være like 0,02. Ok. Så vil jeg gjøre en liten ting til. Da kaller jeg karen der for Z. For det blir Z-verden. Og så vil jeg kalle den her. Karen her vil jeg kalle for ZG.
For den fortsatt ukjent. Men dette nå XG. Da vil jeg kalle den her ZG. Kjøper dere den? Jo, men det ett fett fordi at det her normalfordelt, og normalfordelt kontinuerlig, så om jeg har mindre enn eller lik, spiller ingen rolle. Jeg kan gjerne ha det med. Men det der lov å slurve, skal jeg si, for det det samme, i kontinuerlig sammenheng. Så vi kan gjerne ta det med. Man så en liten ting da, jeg har at, jeg tror nok det at forventningsverdien, altså garantitida her, mindre enn 19,4, det nok det jeg forventer med. Derfor så vil jeg definere med den her som minus G. Altså at G, altså jeg vil gjøre det sånn, jeg vil gjøre et lite mellomsteg. Jeg vil bare et lite mellomsteg er x minus my, oi sant, delt på sigma er mindre eller lik. Og så flytter jeg den på andre siden. Slik at jeg får... Ja, jeg kan bare ha det sånn det var. Det var greit det. Du bare definerer den der som minus ZG, eller den der. Og grunnen til det at det her jo 19,4, og jeg tror at garantitida det mindre enn det, slik at dette blir et negativt tall. Det litt trikkig akkurat det der, og det her skal hjelpe dere med på øvingene og sånne ting, men vi bare gjør det nå, slik at vi vet det og har litt erfaring. Så da blir det her P av Z er mindre eller lik minus ZG, er lik 0,02. Og da har vi i Z-verden, og da er det minus. Og når det negativt i argumentet, så er det samme som 1 minus den her. Da blir 1 minus P av det positive argumentet. Enig så langt. Så flytter vi bare en karen her på andre siden, og den dit. Så får vi 1 minus 0,02, er lik P av Z, mindre lik ZG, på denne måten. Og det her jo 0,098, så P av Z, mindre lik ZG, 0,098. Bare flytte alle tallene på ene siden, og P-en, den ukjente, da, på andre siden. Men da må vi gjøre omvendt tabelloppslag. Og det betyr at vi kjenner verdien, man skal finne setten. Så nå er det omvendt. Tabell. Nå er det omvendt tabelloppslag, og da ser vi at da skal vi finne 19, eller 98 her. Skal vi se her. Det er ganske nært da, i hvert fall. Det er 2,0, 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Det er midt mellom 5 og 6, er det ikke? Så det er omtrent midt mellom disse her. Så hvis det er 2,01, 2, 3, 4, 5, da kan vi si. Vi kan si at det dette er nærmest. Det er i hvert fall det nærmeste vi har, og det er ikke så nøye. Det er i hvert fall det nærmeste her nå. Så da har vi 2 her, 2,0, 2,1, 2,2, 2,3, 2,4 og 2,05. 2,05. Så det betyr at ZG er lik 2,05.
Men hva vi skal finne her da? Kjøper dere den? Enig? Det tallet der. Hvis vi går opp her da, så ser vi at det en femmer, ikke det? Så det 0,5 der. Der har vi tallet. 2,05. 2,05. Og da spør jeg spørsmålet, hva er det vi skal finne her? Hva er det oppgaven spør oss om? XG, ja. Men vi kjenner jo ZG, da. Så hvis vi kjenner ZG-en, kan vi da finne XG-en. Ja. La oss da bare se sammenhengen mellom Z og G. Altså, det her var jo det vi definerte som ZG. Nemlig at minus ZG, det lik... Vi ser her, minus ZG lik XG minus my delt på sigma. Ok, da skal vi løse den der alene. Hva gjør vi nå? Vi ganger med sigma her, og hvis vi ganger med sigma der, da må vi også ganger med sigma. Ja, hvordan får vi til det da? Inn der, og da får vi minus sigma ganger ZG lik XG minus my. Japp. Så tar vi denne karen her, og flytter den over dit, og da får vi at my minus sigma ganger ZG lik XG. Enig? Og så satte vi inn tall. Nå kan vi sette inn tall. XG lik myen først, og det var 19,4 år, minus sigma, hva det var? 4,3 gange ZG, og ZG var 2,05. Så setter vi inn det, da er det kalkis, så da får vi 10,6. Med andre ord, dersom vi ønsker at sannsynligheten for at en tilfeldig valgt motor som vi plukker opp fra hatten eller urna skal ha i levetid mindre enn en eller annen garantitid, og hvis vi ønsker at den skal være 2%, altså det er bare 2% av motorene våre som blir ødelagt eller ryk før garantitida, og vi ønsker at det er bare så liten brøkdel som 2% som skal ryke før garantitida, jo, da kan vi maks gå ut med garantitid på 10,6 år. Så med andre ord, hvis vi går ut med garantitid på 10,6 år, så vil vi måtte kunne erstatte bare 2% av motorene våre. Så vi ser at det er to enkle ting vi kan egentlig bare forholde oss til i forbindelse med normalfordeling. Det ene er å finne sannsynligheter. Så vi kan faktisk skrive en liten oversikt. Har jeg lyst til å gjøre for dere før vi går videre. Kan jeg viske ut dette her? Kanskje jeg kan viske her. Og vi kan skrive det her på, i kompendiet på side, kan man skrive hvor har vi plass henne. Det var så trangt her. Ja, vi kan skrive det øverst på side 245 om dere vil, hvis dere har litt plass der.
Överst på sidan 245. Ja, väldigt enkelt normalfördelning och det gäller egentligen mer generellt där. Man särskilt i förbindelse med normalfördelning. Ja. Så det är bara ett par ting vi kan spöra om i förbindelse med normalfördelning. Det ene är i förbindelse med så vi eller väldigt ofta gör då. Det ene är bara en sannsynlighet vi spör om. Eller så är en förväntning eller varians vi spör om. Då vill jag se si sån normalfördelning. Potentiella uppgifter, potentiella problem. Potentiella problemställningar. Problemställningar. Eller eller uppgifter om du vill. Finn P. Och så finn en sannsynlighet. Det är det ene. Då spör vi om en sannsynlighet. För exempel, hvis vi kallar den här, hvis vi kallar den 1 och så kallar vi den här A, så är det här då P av x är mindre än lik 12 för exempel. Då är det bara att regna ut. Då är det bara standardisera. Men vi kan spöra bara det omvända uppgåva. Det fortsätter en sannsynlighet vi spör om. I alla fall det som bestämmer ligningen, men vi spör om denna. Men vi spör alltså om vad denna värdin är när denna är känd. Så det är egentligen bara två måter att spöra om sannsynligheter på faktiskt. Enten så spör du om okej. Ska vi se. Vi kände denna. Man önskar att finna denna här. Det är det ene problemställningen. Och det är kanske den lättaste för det är bara vanlig standardisering och så är vi färdig. Eller vi kan göra det omvänt. Vi kan säga att okej. Vi känner sannsynligheten, för exempel 2%, finn då vilken x det tillsvarar. Så det är egentligen lite förenklat sagt bara två möjliga frågor och spör om i förbindelse med sannolikhet lite förenklat riktigt nog men det ger oss ett god översiktsbild. Det är enten vi vet denna finns sannolikheten eller vi känner sannolikheten finn den andra. Och det ene är bara en omvänd uppgave än andra. Och naturligt nog då vi har då istället för tabelluppslag så kan vi se vi har omvänt tabelluppslag. Bägge delar kan lösas med Excel. Här föregår standardisering. Här standardiserar vi och drar fram y och delar på sigma och sånting. Det föregår här och ingen andra platser. Det här är en helt annan business. Standardisering, glöm det. Har inte något med saken att göra. Detta är att finna förväntningar, expectation av den stokastiska variabeln x. Det här är att finna osäkerheten eller variation, variation av den stokastiska variabeln x. Det som kan vara en lite sofistikerad uppgave i denna toersammanhang här, det kan vara om vi har en linjär kombination av två stokastiska variabler, för exempel e av ax plus by eller variationerna av samma linjär kombination. Och då har jag lite att fråga frågan, vilken möjliga fallgruva ligger här?
om vi spør et variasjonsspørsmål eller forventningsspørsmål av en lineær kombinasjon, det har ingenting med standardisering å gjøre dette her. Glem det. Men hvilke mulige fallgruver kan ligge her, jamfør øving 5 som vi skal holde på med i neste time? Fallgruva her. Gi meg et eksempel på fallgruva her nå. Du glemmer å ta konstantene, ja. Det kan være en fallgruve. For de er jo sånn at de skal ut der. Og i varianssammenheng så er det A opphøyd i hva for noe? Mens her da? Er det A opphøyd i andre her også? Nei. Det er en forskjell. Det her... Dersom x og y er korrelert, altså er avhengig, dersom x og y er avhengig her nå, hvilke konsekvenser får det i denne variasjonssammenheng? Ja, dersom de er avhengig, altså eller korrelert, x og y, så får vi et sånn ekstra kryssledd, ekstra kovariansledd der nå, som er litt forstyrrende og kan være ganske komplisert. Slik at her må vi passe på det, og da får vi et kryssledd. Men her da, hvis disse to er korrelerte, har vi noe tilsvarende kryssledd her? Nei. Det har vi ikke. Her er det ikke noe ekstra kryssledd. Her, denne formelen her nå, som er å bare putte disse utenfor, de gjelder uansett om x og y er korrelert eller ikke. Så er det den samme formelen. Men her, i variasjonssammenheng, der må vi passe på, er de korrelert eller ikke? Det er helt avgjørende. Er de korrelert? Ok, ja vel, da får vi et ekstra ledd. Hvis de er ukorrelert, ja, da er vi heldige, for da er det her lik null, og det er borte, og vi står igjen bare med disse to leddene der. Det er litt misvisende å skrive normalfordeling som overskrift her. Hvorfor er det litt misvisende? Denne formelen her nå, den gjelder alltid, eller gjelder den ikke alltid? Den gjelder alltid, ja. Den gjelder alltid for stokastiske variabler, uansett hvilken fordeling x-en og y-en har. Altså om x-en er binomisk fordelt, eller om x-en er gitt ved en tabell, eller om x er Poisson-fordelt, eller hypergeometrisk fordelt, den formelen der gjelder uansett den. Slik at det her er litt misvisende å ha normalfordeling som overskrift. Så la oss sammen finne ut en bedre overskrift på dette her. Hva dere synes? For det her gjelder jo for så vidt egentlig ikke i forbindelse med normalfordeling heller, fordi at det går an å finne ut det her selv om x ikke er normalfordelt. Men når det er normalfordelt, så vet vi hvordan vi gjør det riktig nok, for da vi er tabell. Så det er faktisk litt misvisende å si at det her er normalfordelt som overskrift. Så bare det her er en stokastisk variabel, og den behøver ikke være kontinuerlig engang, den kan være diskret, så gjelder dette her. Så jeg vil faktisk strøke ut dette her. Dere trenger ikke viske ut engang hvis dere vil, for da husker dere det kanskje, det kan dere bestemme selv da. Men det der, jeg vil heller skrive at så lenge vi har med stokastiske variabler å gjøre, så lenge vi har med stokastiske variabler å gjøre,
så dette her så dette her to typiske problemstillinger som vi kommer bort i. Altså enten så spør vi om en sannsynlighet P, eller så spør vi om en expectation E eller variansvar. Det er grovt sett to hovedstrukturproblem som vi kommer bort i generelt i forbindelse med stokastiske variabler. Enig? Så derfor så vil jeg bruke litt tid på akkurat den siste oppgaven i det eksempelet her. Skal vi se. Det var kjøleskap. Kjøleskap der, ja. Og da oppgave E her. Skal bare finne den. Det er spørsmålet. Selskapet tjener 1200 kroner for en motor som holder garantitida, altså som mer enn 10 år. Men hvis den ryker før garantitida på 10 år, så taper de 4500 kroner. For da må de erstatte motoren, og da får de en del utgifter. Og da skal vi finne Da spør spørsmålet her. Dersom selskapet opererer med 12 år garantitid, la oss si at de gjør det, de bestemmer seg bare for 12. Hva er da forventet fortjeneste på salg av en stykk motor? Nå skal jeg skrive opp akkurat den ligningen, for den er ekstremt viktig. Akkurat den oppgaven der har jeg lyst til at vi skal skrive i prinsipp på tavla, for her har vi en veldig god oversiktssituasjon. Og det han spør etter her i oppgave E, så lyfter vi kalle F da for fortjeneste. Så det han spør om, finn E av F fortjeneste for ett kjøleskap. Eller en kjøleskapmotor, da. Og hvis vi bare går hit til oversikten vår, da, i forbindelse med stokastiske variabler, jo, da er vi her. Så, som sagt, bare glem standardisering, for det er ikke det de spør om her. Det er dette de spør om. Så nå er vi her. Ja. Da vil jeg bare skrive opp i definisjonen av det her, E av F, definisjonen av forventning, for jeg har ikke oppgitt at F er lik et eller annet uttrykk, det har jeg ikke her. Slik at jeg kan liksom ikke bruke disse her, jeg har ikke sånne uttrykk som dette her, slik at jeg kan bruke seg regnereglene her nå. Derfor så må jeg gå tilbake til jordas opprinnelse, som er definisjonen, som er summe fra I lik 1 til 2 av Fi, gange P av F lik Fi. Og det her er egentlig definisjonsligningen av forventninger av fortjenesten F. Og det her virker veldig vanskelig. Men det er egentlig bare to muligheter vi har. Enten så holder du garantitida, og vi tjener 1500 kroner. Eller så ryker du før garantitida, og vi taper 4500. Med andre ord, det er to muligheter og ingenting annet, og derfor så summerer jeg fra 1 til 2. Så fortjenesten er enten 1500 kroner gange tyngden for at vi tjener 1500 kroner, og hva er sannsynligheten for at vi tjener 1500 kroner? Jo, da må levetida være større enn 12 år, for det var det vi sa. For vi gikk ut med garantitid på 12 av det vi bestemte oss for. Pluss, ok, hvis vi da anryk før 12 år,
Og da taper vi. Da har vi en fortjeneste på minus 4005, og så en fortjeneste på negativ fortjeneste, det er tap, gange tyngden, eller sannsynligheten da, for at X, at den ryker før 12 år. Ja. Det å bare skrive opp og skjønne ligningen her, synes jeg er ekstremt viktig, for det vi ser her når vi ser på oversikten, altså det er ikke en sannsynlighet de spør om, det er en sånn en forventning. Og de spør om forventning, og da, ok, hvis vi har, ofte var det sånn at vi hadde en med den der oppgaven med studentene som var fattige, som hadde lodd, så sa vi at, ok, fortjenesten var gitt som gevinst gange x minus s gange c. Husker dere det? Jeg tror det var oppgave øving 4 eller hva det var, den fattige studenten. Da har vi oppgitt et uttrykk for fortjenesten. Og da kan vi bare sette inn den F-en inn hit og bruke disse regnereglene. Men her har vi ikke oppgitt en sånn fortjenesteligning i denne oppgaven her. Her har vi bare definert at F er fortjenesten, og så har vi ikke noe tilsvarende uttrykk for F, sånn som vi hadde i øving nummer 4. Ok, men da kan det ikke brukes her linjærkombinasjonen. Regnereglene her, de har ikke så mye verdi for oss akkurat i denne oppgaven. Men da må vi dessverre gå tilbake til jordas opprinnelse, altså definisjonen av forventning, for det går alltid bra å skrive til å si selv om det er mye arbeid kan være. Og da ser vi her, det er to måter. Det er egentlig bare to ting som kan skje. To muligheter. Enten så ryker den før tida, eller så gjør den ikke. Hvis den heller lenger enn garantitida på 12 år, ja, da tjener de 1200 kroner. Dersom den ryker før, altså den levetiden er mindre enn 12 år som er garantitida som går ut med, jo, da taper de 4005. Og så skal vi regne ut den sannsynligheten her, og det skal ikke vi gjøre akkurat nå, men vi skal bare skrive opp akkurat det svaret. Skal vi se om vi bare finner rett. Ja, for den her på 1200, den er 0,95. Og den her, den er 50. Vi får rett ark her. Den er 0,4. 0,75, og det er selvfølgelig den andre 1 minus den, 0,427. Og da ser vi at tyngden, vekta, for at 4005 skal inntreffe, har en vekt på 4%. Mens vekta 1200 kroner og tjener 1200 kroner, har en vekt på 95%. Og så kan vi spørre, er dette her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Og hvis det er det, så må jo summen av dette være lik 1. Og hvis vi tar 95% pluss det her, så får vi akkurat 1. Så det at den her 1200 kroner, når vi skal regne forventninger, da skal vi vekte 1200 kroner med så mye, mens 4005 skal vektes med mye mindre. Ok, da tar vi oss en pause. Vi blir her.